Kristelig Folkeparti er 90 år, og det er valg, og vi har besøk av partileder Olaug Bollestad. Vi må selvfølgelig feire, Olaug. Jeg kjøpte pils, jeg tenkte det var greit. Å, herlig. Jeg skal drikke midt på lysedagen. Ja, men det må gå greit. Okay? Ok. Skål. Skål. Sånn. Jeg tar vann, jeg, så tidlig på morgenen. Jeg har også kjøpt en eplemost, som jeg vet er Kristelig Folkepartis foretrukne substitutt. Ja, ja. Kan du si noe fint om Bjørnar Moxnes? Ja, det kan jeg faktisk. Så fordi bra. At, når jeg fikk en syke mann i sommer, så var Bjørnar den første jeg fikk melding ifra. Og det tenker jeg det var fantastisk å oppleve, at en mann som prøver å skjerme seg for media og fylle med, fordi han hadde det tungt selv, at han evner å se andre, det tenker jeg er en utrolig fin egenskap. At vi ikke bare ser oss selv når livet er vanskelig, men at vi klarer å se andre. Det er en flott egenskap med Bjørnar. Sette du melding til han da han stod i sin stopp? Ja, det stopp. Gjorde jeg faktisk. Ja, hva skrev du da? Nei, jeg skrev bare at jeg tenker på deg i en krevende periode, Bjørnar. Og det gjorde jeg ganske tidlig, fordi at saken er en ting, men menneske er noe helt annet. Og alle av oss kan tråkke ut i det, og for meg var det viktig å se Bjørnar i den situasjonen. Selv om å stjele strengt tatt er brudd på de 10 bud da? Ja, ja, men fortell meg et bud du og meg ikke bør bryte hele veien, sant? Så det at jeg tenker at som person så er Bjørnar en flott person.